Hei og hjertelig velkommen til en ny video på min kanal. I dag har jeg på meg rosa, jeg har rosa LED-lys, og det er fordi i dag skal jeg ha en 24-time-challenge. Det er min første 24-time-challenge på kanalen, og det er at jeg skal spise kun rosa mat i 24 timer. Jeg spurte dere først på TikTok, fikk masse gode forslag der, valgte to favoritter som jeg la ut på Insta-story, og der har dere altså stemt frem rosa. Jeg håpet jo virkelig på at dere skulle velge brun, fordi da kan jeg drikke kaffe, og jeg kan spise sjokolade, altså Nutella, alt som er godt her i verden er jo brunt. Ikke glem å trykke på abonner-knappen, da blir jeg jätteglad, for jeg prater jättebra svenska. Nej. Legg igjen en liten tommel opp på videoen for å støtte meg, og kommenter under hvis du vil se flere 24-timer-challenge-videoer. For å få i gang dagen, så må jeg bare løpe ut på butikken, se hva jeg finner, for jeg må ha i meg frokost, for jeg holder på å dæve. Tissa på gata etter fest. Jeg har aldri crushet på venninna sin bror. Og jeg har aldri grinig på do. Hvor Martha? Jenta mi, ikke gråt! I'm back from the store. Jeg har kjøpt deg litt av blender også, for jeg tenkte å prøve meg på rosa pannekaker, og da er det noe greier med å blende. Maten jeg skal få kose meg med i dag er rødbeter. Det skal jeg bruke i en sånn pannekakemix, så forhåpentligvis blir de rosa. Åh, God be with me. Jeg drikker aldri energidrikk, sånn legit aldri. Men jeg må jo ha i meg noen form for koffein, fordi jeg får jo ikke drukket vanlig kaffe når jeg bare skal drikke rosa. Jeg lå i senga dag tidlig, så tenkte jeg sånn, hva hvis jeg bare lager rosa kaffe? Det er jo genialt, så tenkte jeg sånn, det eneste jeg trenger da er jo rosa melk. Så jeg kjøpte denne, og tenkte at jeg kan jo bare lage vanlig kaffe, og så bruker jeg denne som melk, og da blir den rosa. Så kom jeg på sånn etter hvert sånn, men kaffe er jo svart, og svart og rød blir ikke rosa. Yoghurt, jeg tenker det er litt sånn safe. Jeg tror dette kommer til å bli frokosten min, blant annet. Det er jo jordbær, og jordbær er rød. Men hvis jeg ikke husker feil, så er disse yoghurtene veldig rosa. Selve liksom yoghurten. Dette er frokostblandingen som jeg håper kommer til å få liv i meg nå på morgenen. Det er jo, den er jo brun. Det er den. Men så er det jo sånne små jordbærbiter. Så jeg skal sitte og plukke ut de, og ha liksom de oppi med yoghurten. Dette er frokosten min. Herregud, det er den verste frokosten min på evigheten. Fordi dere som også kjenner meg ekstra godt, så drikker jeg alt for mye saft. Denne er den mest rosa jeg fant. Jeg har aldri så litt av ProPud Milkshake Strawberry Flavor. Og jeg spiser jo seriøst godteri hele tiden. Så jeg kjøpte marengstopper. Også vepsebord. Hvor koselig er ikke det? Ok, jeg skal starte med frokost nå, men først så må jeg få meg noen form for energi. Så det blir denne her som blir det første som går inn i kroppen min i dag, holdt jeg på å si. Det første jeg skal teste ut i dag er denne her. Hvis den ikke er rosa på innsiden, da klikker jeg. Så please, dear lord, have mercy on me. Åh, vær så snill da, rosa. Kan jeg helle noe i den så den blir rosa? Fordi det tenkte jeg på, jeg kunne jo bare kjøpt sånn der konditorfarge og kastet opp i all mat som finnes i hele verden, men jeg tenker, vet du hva? Det er juks. Saft. Åh, den er jo ikke superrosa den heller, vet du. Jeg tror den ble enda mer oransje, faktisk. We're off to a great start! Vi prøver oss fram med litt jordbær-yoghurt, og håper den er rosa. Og så skal jeg plukke ut alle de røde, nei, rosa greiene fra denne. Ok, la oss nå i hvert fall be om at den her er rosa. Ja, den er rosa. Ja, ja, ja. Ok, men det er jo litt da. Bare sitte og plukke ut alle disse. Gleder meg. Thank you.
Ok, en halv evighet senere så er vi der. Look at this. Boom. Dette kommer til å bli tidenes frokost. Ok, da får vi se om denne Litago-mjølka også er rosa fishing. Ja da! Altså, ja. Oi, ok. Oh my god! Åh, jeg har ikke spist bare sånn vanlig yoghurt siden jeg liksom var liten, tror jeg. Åh, det var godt å få litt den der crunchen oppi her. Så skyller vi ned det med litt av Litago. Og den var bedre enn jeg husket. Nei, vet dere, det her tror jeg blir en veldig bra dag, selv om jeg ikke har fått i meg koffein. Kanskje jeg kan google litt sånn espresso her og Starbucks, om de har noe sånn rosa kaffe. Finnes rosa kaffe? Jeg tror ikke det. Men da skal jeg kose meg med resten av frokosten min, og så snakkes vi igjen litt senere i dag. Ok, da har jeg spist opp min ekstremt næringsrike, deilige frokost. Sitter og ser på spøkelsesjegerne og koser meg med det, men jeg merker altså så ekstremt. Ja, fy faen. Oh my god, I'm crying, like, I need my coffee. Jeg kødder ikke. Jeg trenger kaffe. Espresso House. Majorstuen. Ok, så hverken Espresso House eller Starbucks har noe som helst kaffedrinker som er rosa. Jeg begynner å lure på om det ikke finnes. Jeg tenker, hvis jeg tar rødbeter, jeg vet, for jeg skal lage pannkaker etterpå, så jeg vet at hvis de tar liksom rødbet og melk, og så kjører de i blender, så blir det rosa. Så tenker jeg, hvis jeg lager en, liksom, en espresso shot, og så heller opp i masse rosa melk, kanskje den der jordbærmelka på toppen også, så må det vel bli nesten rosa. Jeg har hvertfall troa, så nå skal vi ture inn på kjøkkenet og prøve å lage verdens første rosa kaffe. Gud, så mye de skal pakke med. Den her burde jeg garantert ha vasket. Jeg trenger kaffe i kroppen min. Jeg har meldt meg på en musikal. Nei, men det er faktisk det. Jeg har meldt meg på min første musikal. Så jeg skal på audition til den om et par uker, og da må vi synge. Gleder meg til det. Den var stor. Herregud! Oh my god, den gikk fra rosa til rosa. 3 teskjeer med instant kaffe. Se på den nydelige greiene her. Åh, jeg har så lyst til å bare kjøre det rett ned i hersen. Nå skal mjølka oppi. Åh, jeg er så spent. Åh, jeg vil ha kaffe! 1, 2, please bli rosa. 3. Yay! Oh my fucking god! Hva hvis jeg lager melkeskum av den jordbærmelken fra i stad? Dette er så genialt. Rosa melkeskum. Rosa kaffe. Kan jeg bli nominert til Wixen Awards kategori mat for å lage ut rosa kaffe? Den er god, vet du. Ja, ok, takk. Da kan dagen fortsette. Så snakkes vi når jeg skal spise mer. Ok, da er det tid for lunsj. Jeg merker at den frokosten ikke helt holder mål. Det er liksom ikke det kroppen min er vant til å få i seg på en morgen. Så nå skal jeg teste ut rosa pannekaker. Oh my god! Herregud, så godt! 10 av 10. Altså, se på dette! Jeg tok bringebær og kjørte i mikroen, og så har jeg tatt litt knust marengs oppå toppen. Kommenter hvor mye du hadde betalt for å få det her på en restaurant. Altså, den dagen her går så mye bedre enn jeg først fryktet. Jeg har fått i meg kaffe. Dette her er en helt nydelig lunsj. I'm gonna do this more often.
Etter det her så vurderer jeg å dra en liten tur på treningssenteret og trene litt styrke, fordi jeg har ikke trent styrke på nesten 2 måneder. Som dere kanskje så i forrige video, så var jeg ganske syk. Jeg har vært det ganske lenge nå. Og jeg fikk da vite for sånn 3-4 dager siden bare at det var kyssesyken. Men nå begynner hvert fall formen å komme litt mer tilbake, så nå må jeg ture på trening snart og komme i gang igjen. Det skal bli deilig. Jeg lovte jo at jeg skulle ture bort på Sats, eller jeg lovte meg selv. Men så kom jeg på at nå er liksom klokka så mye, fordi nå er klokka sånn 4-5 eller noe, og det er da alle slutter på skole og jobb og sånn, så nå kommer det til å stappe der, og det orker jeg ikke. Men heldigvis for meg så har jo jeg stjert vekter fra skolen min. De nydelige vektene her stjal jo jeg under første lockdown for 1,5 år siden. Og jeg har jo en motivasjon til å gjennomføre dette. Og det er denne nydelige ProPutten her, som jeg fortsatt ikke har sjekket om faktisk er rosa. Men det regner jeg med, og den skal jeg nemlig kose meg med en gang jeg er ferdig med denne økta her. Moment of truth, please vær rosa, for jeg trenger noe energi nå. Ja da! Har dere noen gang tenkt over, det er ikke sikkert dere har sett meg så veldig mye baris, men har dere tenkt over at nipplene mine er skikkelig sånn feilplasserte? Sånn, de ligger liksom under brystet, i stedet for at de liksom er sånn oppe der som vanlige folk liksom har nipperen sin. Det er veldig vanlig at nipperen er her oppe. Men mine henger sånn liksom, se, den er sånn under puppen min. Den lille puppen jeg har. Ja, ja, nå vet dere det. Nå skal jeg dusje, så må jeg ture ut på Butan igjen og kjøpe noe middag. Ok, jeg er tilbake fra butikken, og jeg tror jeg har kommet opp med en ganske bra plan. Jeg tenker at vi kjører laks, for det er jo rosa, basic. Må bare passe på å ikke steke det så hardt at det blir brunt. Men jeg må ha noe attåt. Nå kom jeg plutselig fra grue. Jeg må jo ha noe ved siden av. Så derfor tenker jeg ris. Og der er altså middagen ferdig. Ta-ta-ra-ra! Men jeg har lyst til å liksom mose laksen inn i risen og dashe på med ketchup og hvitløksdressing. Ketchup, dressing, den er jo hvit. Nå, please si at dette blir rosa, for da kan jeg ha det på. Ah, er det mer, er den litt for oransje? Men det er typ samme farge som laksen. I'm gonna try. Den er jo veldig rosa og fin inni da, den laksen. My special sauce. Ja, ja, men hallo, dette er jo fortsatt rosa. Det er jo helt klart fortsatt rosa. Nå skal jeg kose meg med middagen min. Ok, da skal vi også selvfølgelig smake på maten. Og til drikke så har jeg blandet 3 forskjellige safter for å få den så rosa som overhovedet mulig. Åh, Gud! Åh! Og det var veldig søtt. Og det var dritig. Herregud, så nydelig. Det neste jeg skal spise etter det her er jo selvfølgelig litt av dessert. Jeg har jo marengsene som jeg kjøpte i sted som er rosa. Og så kjøpte jeg vepsebord. Og så tenkte jeg, oh my god, det var det jeg tenkte. Hva hvis jeg lager en rosa Oreo milkshake? Jeg skal lage verdens første rosa Oreo milkshake. Det finnes garra ikke fra før. Ingen kan ha lagd det, det går ikke an. Jeg skal lage det. Bare gled dere. Ok, det er rosa Oreo milkshake i boks. Den er kanskje på grensa til lilla, men jeg sier meg fornøyd med den.
Oi! Mmm! Den smakte liksom først som jordbær milkshake, obviously. Men så hitta liksom Oreoen sånn litt senere. Og ja, nå kjenner jeg bare mer og mer av Oreoen. Oh my god, denne var god! Jeg har lyst til å liksom selge all maten jeg har laget i dag, fordi it's so good. Aldeles nydelig, anbefaler alle å teste det ut. Det er jo selvfølgelig også tid for vepsebord. Den er jo også rosa som det går an å bli. Det minner meg sånn veldig om barndommen, akkurat vepsebord, altså. Og den setter seg sånn skikkelig sånn nede i tennene. Og selvfølgelig litt mer marengs, altså marengs er så godt. Det minner meg bare om 17. mai. Altså, her blander jeg alt. Så med vepsebord, marengs og rosa Oreo milkshake, så takker jeg for følge og min aller første 24 timers challenge-video! Nå skal jeg bare kose meg med desserten min, og så skal ikke jeg spise noe mer i kveld. Så da, når jeg våkner i morgen tidlig, så er det tilbake til vanlig frokost. Jeg gleder meg til det. Men det har vært sinnssykt gøy å teste ut noe sånt her også. Det hadde ikke vært så bra for lommeboka. Altså, rosa diet, it's expensive. Men det har vært veldig gøy, og favoritten min må helt klart være pannekakene. Og denne rosa Oreo milkshaken. Altså, de to sammen hadde jo bare... Tusen hjertelig takk for at du følte med på denne 24-timers-challengen. Kommenter under hvis du vil at jeg skal gjøre flere 24-timer-challenge-videoer. Og selvfølgelig kommenter hvilken challenge du vil at jeg skal gjøre. Trykk på abonner-knappen for å støtte meg, og trykk på bjella ved siden av hvis du har lyst på varsel når jeg legger ut en ny video. Håper du har kost deg like mye som jeg gjør, og så snakkes vi i min neste video. Mwah!